Igor, så kom ridende bak de fjellene her, og det går en dal ned her som jeg ikke får vist dere. Og så rev vi opp til denne byen her, som heter San Ramon. Det som er veldig spesielt med denne byen her, er blant annet det at de har aldri hatt en eneste turist her før. Vi var altså de første turistene som kom hit, så vi ble jo en slags severdighet, men på en fin måte. Her har vi programleder Bergseth, som går og tøffer seg med kameraet sitt. Og det er helt utrolig hvor mør og fin man blir revet etter å ha ridd i 3 dager over fjell som er høyere enn Galdhøpiggen. Og hvordan det gikk her i San Ramon, det får dere selvfølgelig se på veien til Amazonas. Da sier vi takk for i dag. Ha det bra!